Vi fortsatte på det eksempelet på side 150. Eksempelet med Kristiansund ballklubb som skårer mål. Der x antall mål, og bonusen gitt ved det her. X-en er en stokastisk variabel. Ja, men da også BND, for det er et høyre side eller venstre side. Og så fant vi ut i forrige time at forventet antall mål som skåres av Kristiansund per kamp er 1,8. Og så argumenterte vi for at også B var en stokastisk variabel. Og så blir vi bedt om å finne forventet bonus per kamp. Det betyr at vi blir bedt om å finne E av B. Men E av B, det er jo hele det dyret her. Altså den B-en her. Det er jo hele dette dyret her, for det var jo oppgitt sånn som dette. Ja, men da satt vi B-en inn her. Og så bruker vi regnereglene som står på projektoren. Nemlig at E-en, pilmetoden, noe sånn som du sier, at det er pilmetoden vi skal bruke. Slik at da er det E-en på en måte virker på det leddet, og E-en skal virke på det. Og når E-en virker på dette, så kan vi igjen bruke en annen regel, nemlig hvilken av disse fire der. Regel nummer 3, ja. Som betyr at ja, nå bare setter vi den utenfor. Slik at da kommer den C-en bare utenfor. Men E-en virker fortsatt på store bokstaver, for dette virker fortsatt på stokastiske variabler. Og så E av det, men det er jo bare det selv. For det er bare en konstant. Nå har vi C, og vi har D. Men vi har ikke denne, så det er den vi må finne. Og det er det vi må gjøre nå, må finne. Og når vi har tabellen da, så er det ikke noe annet enn the hard way, vi må finne den der. Da tar jeg bare og slår opp tabellen sånn. Og en stokastisk variabel er det samme som sier at det er en variabel som vi ikke kjenner verdien til, men vi kjenner sannsynligheten eller vektinga for at den har den ene eller den andre verdien. Det er det som er en stokastisk variabel. Og da må vi finne den her, e av x i andre, og så, da bruker vi definisjon. Jeg skal huske i hodet, definisjon. Summe i lik 1 til, eller 0 begynner vi på da. Behøver ikke det, men det er hensiktsmessig å velge indeksen som antall mål. Og det går igjen å score 0 mål i løpet av en kamp. Opp til n. Gange vekta x lik x i. Og hva skal stå her? Nesten x i ble det sagt, det er nesten rett. X i er ikke helt rett, men nesten. Hva skal stå her? X i andre, ja. Fordi at siden det står i andre der, så må det stå i andre der. Right? Og da kan vi begynne å sette inn her nå. Hvis x-en, hva er den første verdien x-en kan ha? Følge tabellen så er det 0 i andre gange vekta, som er 20%. Pluss 1 i andre. Gange vekta på det som er 30. Pluss 2 i andre. Gange vekta på det som er 0,20. Og så regner vi ut det her helt frem til antall mål. Jeg tror det var 5 mål de skårte på maks da. Ja, 5 mål maks, og så gjør vi hele den summen der. Og når vi gjør det og regner ut på kalkus, så får vi 5,3. Sett i ett strek der, og ett strek der, for det er mellomregning. Og grunnen til at jeg synes det er ryddig, da vet vi at 5,3. Hva er det som er 5,3? Jo, det er denne som er 5,3. Og så alt dette er bare mellomregning. Men da har vi bonus. Da har vi alt det vi trenger. For vi har C-en, vi har regnet ut denne, og vi har D-en. Så da har vi alt det vi trenger. Og da regner vi ut bonusen. E av B er lik. C-en. Ja, nå har jeg glemt å skrive opp den i. Er noen som har den? Hva C-en var? Jeg glemte å skrive det opp her. Det var 750, ja.
Och nu kommer talla som sagt. Gange e av x. Jo, men e av x i andra menar och e av x i andra, den har vi nu nettopp regnat ut. Den är nämligen 5,3 plus grundbeløpet. Så 1500 kronor var det. Och så har jag liksom skrivit en parentes ut hela grejen, för vad ska jag skriva där? Nok. Och så brukar kalkis. Och när jag gör det så har jag 5475. Så det betyder att förväntad bonus är 5400 för Kristiansund ballklubb per kamp. Det är förväntad bonus per kamp. Och så visst de skår eller visst de har då hur många kamper har de i löpande av en säsong en klubb? 30 kamper. Okej. Okay. Så kan få i året då. Kan vi regna ut? Sånn, kan vi ta regna ut i året? Alltså 5475 gånger 30 kamper i året. Så du får 164000 i året i bonus. Och hvis de har en guldsäsong då så skårer mycket mål så får de ändå mer. Man får 164000 i året i bonus. Och det var bara för en sponsor så har de säkert många sponsorer. Avhängigt om de är på drakta på ryggen eller på magen eller på shortsen. Så då ser du den här också prestationsrätta. Och prestationsrätta ligger här. Ju fler mål du skårer, ju mer bonus får du, men du har också ett grundbelopp. Det är att visst du går skickligt dåligt en säsong så har du fortsatt lite pengar ute med så du har lite förutsägbarhet. Grett. Det var kapitel 5. Det är inte har nämnt i kapitel 5. Det är det här med kumulativ sannsynlighet. Det har jag hoppat över för det kan ni få lov att läsa själv. Men visst du ser på sida 138. Så har jag på sida 138 definierat kumulativ sannsynlighet. Och det är bara sannsynligheten för att x är mindre än av en eller annan värde. Och det kan hända att kumulativ sannsynlighet, har du hört om det för upp med hans alltså hört om kumulativ sannsynlighet. Nej, det kanske ni har det. Men det jag lyste att det kommer dock till att komma bort i kumulativ sannsynlighet. Och jag vill att ni ska veta att det här står i kompendiet vårt, men jag vill att ni ska läsa det själv och det är också ett exempel på sida 137, visst vi slår upp där. 137. Det är ett exempel på aktiekurs. Och visst vi för exempel går på här, vad är sannolikheten för att aktien är mindre än 100 kronor? Om det var Statoil eller då National Oil väl tror jag det var. Sin aktie som kunde vara 95, 100 och 110. Och sannolikheten för att aktiekursen är mindre än 100, det är ju samma som 95 eller 100 då, när det är mindre än eller lik. Men det här har jag lyst att ni ska läsa själv. Så jag hoppar över detta med vilja. Det är bara 2-3 sidor. Så det är fortsatt så att hvis ni blir stoppade på gata och spör vet du vad kumulativ sannolikhet är, så vill jag att ni ska svara ja, det vet jag. Då. Går vi på sida 153. Simultane sannsynligheter. Ett nytt kapitel. Nu börjar vi också närma oss slutet av del 1. Slik att nu må föreläsaren dere bli färdig med del 2. Så blir kanske lite nattarbete igen. Och det får vi ta det. Men dere har väl mycket att göra för tiden? Det är mycket att göra också andra fagens statistik. Ja. Grejt.
simultane sannsynligheter. Har dere hørt om det før? Simultane sannsynligheter, opp med hånd. Nei, da begynner vi på scratch og går rett på et eksempel, for det sier oss en del. Så går vi på side 154. La oss se på en situasjon med to stokastiske variabler. Og det er det simultane ofte dreier seg om da, mer enn én. Nå skal vi ikke bare ha x-a, men nå skal vi også ha y-a inn i bildet. To stokastiske variabler x og y, og vi skal se på dem samtidig. Og de er ofte koblet. I Kristiansund er det to firma, Tools og Wirt, som leverer samme produkt, lufttrykkverktøy, til offshore-industrien. Anta at det kun disse firmaene som leverer dette produktet. Og vi også tar og definerer stokastiske variabler, sånn som det her. Kapittel 6. Simultane sannsynligheter. Og hvis dere har lyst til å skrive et annet ord for det her, så slår dere opp da på side 153 og skriver samtidige. Samtidige. Det er det riktige ordet for simultan. Slår dere opp det på kapittel 6. Det er simultan. Det er samme som samtidige, at to ting eller to begivenheter skjer samtidig. Eller ikke begivenheter, men to verdier skjer samtidig. Ok. Og da ser vi det at x er lik firma. Og så kaller vi da tall, kaller vi 1 for Tools. Og 2 er Wirt. Så her ser vi hvordan vi, om vi har et firmanavn, så bare kaller vi den firma 1 og firma 2. Og der ser vi det å matematisk modellere at ja, vi kaller ikke en stokastisk variabel x for Tools. Vi kaller ikke en stokastisk variabel for Wirt, eller et enda lengre navn. Men vi ser at vi gir det bare tall. Og så er vi i mål. Så stokastiske variabler kan faktisk være et firma. Men vi kaller det jo bare firma 1, 2, 3 og 4. Matematisk modellering. Y. Det er leveringstid. Antall dager, skriver jeg heller. Antall dager, leveringstid. Og da har jeg klart for meg hva de stokastiske variablene er. Og når jeg har dem klart, så får jeg oppgitt det her. Og det jeg har lyst til å gjøre nå, det er en liten ting jeg har lyst til vi skal skrive. Simultan fordeling, altså inn her. Her nå i teksten så skriver vi p av lille x, det er vel gjort. P av lille x, lille y. Skal jeg forklare hva det er snart, men det har jeg vel skrevet inn her. På side 154 i teksten til figuren, inn her nå. Så inn akkurat i det punktet her, i dette området, så skriver du inn her p av lille x, lille y. Og da, når vi har den tabellen der, da skal vi spørre følgende spørsmål. Spørsmål A. Hva er sannsynligheten for at en kunde velger firma 1, altså Tools, uansett hvor lang tid de bruker på å levere utstyret? Men før vi kanskje går på å løse de oppgavene, så har jeg lyst til å se litt på tabellen igjen. Så skriver jeg her, forstå tabellen. Forstå tabellen. Og da er jeg på side 155 i kompendiet. Og da skal vi se på hva p av 1,0 betyr. Med p av 1,0, altså x og y, det er det samme som sannsynligheten for at x'en er lik 1,
og samtidig y er lik 0. Og det ser vi i platebanen at det er 10%. For når x'en er lik 1 og y'en lik 0, da er vi her. Så det jeg har lyst til at vi skal gjøre, det er faktisk å skrive et liten huskeregel, og med det mener jeg da, og samtidig, det bare som en huskeregel altså, så ned på den pila der på side 155, kan du gjerne skrive på den øverste på side 155. Og grunnen til at jeg synes det er en god huskeregel, er det at dette her dreier seg om simultane sannsynligheter. Det betyr at x'en og y'en har verdier samtidig. Så med og her, det er jo samme forstand som i alle andre sammenhenger, med og, men det er hensiktsmessig som huskeregel å bruke og samtidig, når vi har konteksten simultane sannsynligheter. Og da har jeg lyst til at noen rekker opp hånda og forteller til meg, hva betyr P av 1,0 på godt norsk? Hva betyr det? Vi skal sette ord på det, bare 3-4-5 ord. En halv setning, maks en setning. Hva betyr P av 1,0? Når vi har definert x'en på denne måten, og vi har definert y'en på denne måten, hva er da P av 1,0? Ja, det er helt rett det hun sa der, og det sier så alle hører det på video. Det er P av 1,0, det er det samme som sannsynligheten for at x lik 1 og y lik 0. Det er altså samme sannsynligheten for at Tools har 0 dager leveringstid på det produktet vi ser på. Høytrykksverktøy. Altså en gang til. Sannsynligheten for at Tools har 0 dager leveringstid. Det er det dette betyr. Og at verdien er 10% er ikke så veldig farlig her, for at vi skal prøve å forstå betydningen av det. Sannsynligheten P, probability, for at Tools har 0 dager leveringstid. Nå skal jeg ta et eksempel til. P av 2,2. Det er da samme som P av x lik 2. Og samtidig y lik 2 er lik 20%. Og da har jeg lyst til at dere igjen skal spørre spørsmålet, hva betyr P av 2,2, hva betyr det på godt norsk? Ja, det er riktig, men hvilket firma? Virtia, ja. Helt riktig. Så det her betyr, akkurat som hun sa, skal jeg repetere så dere hører på video, sannsynligheten for at Virt har 2 dagers leveringstid av utstyret. Så når vi har den tabellen der, så har vi det vi trenger. Og da kan vi spørre spørsmålet i oppgave A. Hva er sannsynligheten for at en kunde velger Tools, uansett hvor lang eller kort leveringstid er? Hva er sannsynligheten for at en kunde velger Tools uansett hvor lang parentes eller kort leveringstiden er? Leveringstiden. Hva er sannsynligheten for at en kunde velger Tools, uansett hvor lang eller kort leveringstiden er? Og det her er det samme som å si, hva er sannsynligheten for at en kunde velger Tools, uavhengig av leveringstid?
Så vi ville faktisk skrive det her. Ekvivalent, det betyr er det samme som. Pam, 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 pam. Uavhengig av. Så i stedet for å skrive hvor lang eller kort, så betyr det, hva er sannsynligheten for at en kunde velger tools, uansett hvor lang, uavhengig av leveringstid? Hva er sannsynligheten for at en kunde velger tools uavhengig av leveringstid? Altså, vi skal finne P av x lik 1. Altså, vi skal finne P av x lik 1. Men det er jo ikke noe y her. Vi skal finne bare x lik 1, eller uavhengig av hva y'en er. Det betyr at vi må summere over alle de mulige verdiene til y, alle mulige verdier av leveringstiden. Dette betyr at det her er samme som P over y av P av x, y. Nesten rett. Ja, nesten. Hva var det gjorde feil her? En. En, ja. Bra. Denne ligningen der har jeg lyst til at vi skal forstå. La oss bare regne det ut, og så få et svar. Og så går vi tilbake igjen til ligningen for å skjønne noe etterpå. Så det her er det samme som. Og hvilken mulig verdi jeg har y, det er 0, 1 og 2. Det var maks 2 dager leveringstid. Det er p av 1 og første y, mulige y-verdien er 0. Pluss. For det er en sum, ikke sant? Det er en sigma. Og det er plussing. Pluss p av 1, og hva er neste leveringstid? 1 og siste leveringstid? 2. Ok, og hva er 1,0 ifølge tabellen? Nå skal jeg ha et tall. Hva er 1,0 ifølge tabellen? Det er 10%. Pluss. Og hva er 1,1? Også 10%. Og hva er 1,2? Det er 30%. Og så tar vi det, så blir det 50. To strek foran og to strek bak. Her ligger det såpass mye ting innebake til formlene, at selv om de ser ganske forsiktig ut, så jeg vil påstå at den her er litt vanskelig å forstå, og vi trenger litt tid på å forstå den. La oss prøve. Dette betyr P av x lik 1, det betyr tools. Det betyr at kunden velger tools uavhengig av leveringstid. Og det vi gjør da, det er at den eneren her er konstant over hele fjøla. Fordi at x'en er jo 1. Den er konstant. Vi ser bare på tull, så glemmer vi det andre. Så det er en, x'en er jo først, ikke sant? For vi har x, y. Og da er eneren her tools, tools, tools. Det er kun tools vi er interessert i. Og så tar vi alle de alternativer som tools har på leveringstid, som er y lik 0, y lik 1, y lik 2. Og det er dette som betyr å summere ut y. Det er en språkbruk som ofte brukes. At, for se her, venstre sida, hva er det avhengig av? X eller y, eller begge deler? Eller bare ene? Hva er venstre sida avhengig av? X, eller en funksjon av? Er det en funksjon av x eller y, eller begge deler?
X, ja. Og bare X. Men på høyre side her, her står det noe Y-greier. Og venstre side må jo være lik høyre side. Er ikke det rart da? Dette kan dere gjerne skrive ned på side 156, helt øverst av ligning 6.1, kan dere gjerne skrive dette. Vanlig språkbruk er man summerer bort y, eller man summerer over y, om det brukes også. Vi summerer bort. Og min huskeregel er at ja, venstre side her er bare x. Ja, men da må egentlig også høyresiden være, siden venstre og høyresiden er lik. Jo, men da ser vi at det er sum der og der, og når det er sum y her nå, så summerer vi bort den variabelen som står i summen her. I dette tilfellet y. Da blir den på en måte borte, og det betyr rent teknisk at vi summerer over alle mulige verdier som y kan ha, og alle mulige y'er som verdi kan ha i dette tilfellet er 0, 1 og 2. Det er beholdningen. Og derfor så ser vi det at om vi skal gjøre det samme for tools, nei for virt, ser dere hvordan det her hadde blitt da hvis vi tar noe virt. Så hvis vi skulle hatt akkurat samme for virt, hva har forskjellen blitt her da? X'en er 2, ja, så da blir den toeren her, toeren her, to der, to der og to der, og så har vi fått et eller annet svar. Eller kan vi si jo allerede nå hvordan svaret vi har fått? Ja, for det at... De begge totalelementene her er sånn over 100. Ja, fordi at sannsynligheten for at en kunde velger virt, pluss sannsynligheten for at en kunde velger tools, og sannsynligheten for å velge virt, det må være lik. Fordi at vi i oppgaven antok følgende. Anta at det kun disse to firmaene som leverer det aktuelle utstyret. Kan hende flere butikker i Kristiansund som gjør det da, men i vår verden nå så har vi forenklet litt. Det betyr at det er bare to butikker i Kristiansund som leverer disse to her. Det er Virt og Tools. Så det at en kunde velger en av de butikkene, det er 100% sikkert. I hvert fall i den modellen vi har. For det må jo være sånn at dette skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling. Og de deler det faktisk broderlig mellom seg, og da markerer det 50-50. Så, hvis vi går helt nederst på side 158, så er det her det vi kaller marginal sannsynlighetsfordeling. Ja, eller vi kan ta helt øverst først på side 58, det vi kaller simultan. Så hvis vi går helt øverst der, så har vi definert simultan. Og det er bare en og-sannsynlighet. Så hvis vi går der nå, så kan vi skrive en pil på simultan. Og over ordet simultan så skriver dere bare og. Kan dere gjerne gjøre det her og nå? På side 158. Så simultan der er det samme som og. Og samtidig har jeg vel skrevet. Så skriver jeg det og samtidig på side 158.
Ok, og så går vi lenger ned på siden der nå. Så ser vi det at, så skriver vi gjerne og samtidig her, eller og samtidig her. Så hvis vi trykker på den hyperlinken der, så ser dere det at da kommer vi til Wikipedia, så dere kan lese mer om det her. Det kalles joint probability. Og når vi får en funksjon med to variabler, så blir det, når vi plotter dette her, så blir det tredimensional plott. Her kan dere lese mer om joint probability distributions, altså simultane sannsynlighetsfordelinger. Da ser dere at det vi faktisk lærer i statistikken, det er altså veletablerte tema ute i den store verden også. Alt er selvfølgelig konsistent. Så det er mye hyperlinker på kompendiet vårt. Og hvis vi går nede her, så er det her marginal. Har dere hørt om marginale fordelinger, eller brukt ordet marginal til andre sammenhenger? Opp med her. Litt, ja, i økonomi. Eller logistikk. Dere har hørt om det før. Ja. Så, men det betyr her i vår sammenheng, altså en marginal fordeling, det betyr at vi har en todimensjonal, og dette er også en huskeregel. Vi har en todimensjonal fordeling, altså med to argument, x og y. Og så summerer vi over det ene, og står igjen bare med en andre. Ser du det? Vi summerer over y. Vi summerer her over y. Men det å summere over y betyr at vi summerer bort y-en. Og da står vi bare med en andre. Og det kaller vi marginal sannsynlighet. Og det vi summerer over y da, det er alle mulige verdier av y. Sånn som vi gjorde med Tull så vidt. Greit. Så vil jeg bare gjøre en liten ting på side 159 som er litt vanskelig. Blir oppfattet som litt vanskelig, det er avhengighet og uavhengighet. Så la oss se tilbake på eksempel 1. Og se, dersom vi ønsker å finne ut om x og y er uavhengig eller ikke, så gjør vi en analog situasjon til det vi har gjort før. Så la oss bare prøve. Er valget T av Tyrus og Wurt blant kundene, er det uavhengig valg, er det tilfellig valg? Og det ser nesten sånn ut siden det er 50-50, men det er bare en feeling vi har. Man lar oss nå faktisk regne på det. Så, la oss se på eksempel. Side 159. Er valg av firma av og leveringstid uavhengig? Er valg av firma og leveringstid, leveringstid uavhengig. Det er spørsmålet. Og det her er litt vanskelig. Er noen som vet hvordan vi skal angripe dette her? Jeg skal skrive noe i fare for å blande situasjoner, så skal jeg nå skrive ned her på siden multiplikasjonssetninger og ha den foran oss mens vi gjør det vi nå gjør. Og multiplikasjonssetninger, det dreier seg om begivenheter. Mens det her, det dreier seg om stokastiske variabler, så det er noe annet. Det er to forskjellige objekter om du vil, men det er veldig analogt. Er det noen som husker multiplikasjonssetninger? Multisetninger, og da er det den generelle. P av, hva er det som vi husker det selv da? A og B. Er det ikke noen som husker det? P av A gitt B. Gange P av... Ja, P av B, ja.
Så det här är generelle. Generelle. Och så det vi har här A, B, det är lik begivenheter. Så det var den ene. To. Nå er den her gjeld. Altid. Bra. Altid. Så tar jeg også multiplikasjonssetninga. Som jeg kaller den spesielle. Er det noen som husker den i hodet? Det var i alla fall det begynte likt da. P av A og B är lik P av A ja, gange P av B ja. Stemmer. Gjelder det här av alltid? Nej. Den gjelder når... Ja, du sa det rätt. Vi såg det på i låsa läpparna dina. När de är oavhängiga. Där som A och B är oavhängiga. A och B är oavhängiga. Då gäller den. Och matematiskt sett så betyder det att A gett B bara lik P av A. Right? Och då ser vi också att detta är generellt och detta här ser vi också är bara ett specialtillfälle av den över. Med andra ord, det vi lärde när vi hade om begivenheter att göra så är det helt annorlunda än stokastiska variabler. Stokastiska variabler är en helt annan business. Men det är ganska analogt. Men det vi lärde när vi hade begivenheter, det var att där som vi ska ha en ågsannsynlighet och dem A och B oavhängigt. Då är det bara att gange dessa två kvarna här. Gange den ena med den andra. Det gäller viss och bara viss. De är oavhängiga. Då kan vi gange. Det som alltid gäller, det är detta här. Så. Låt oss se. Ja, vad har det med detta här att göra? Låt oss bara pröva. Låt oss pröva på den ena sidan. Och regna ut denna vänstersida och låt oss pröva på den andra sidan och regna ut höger sida och så sammanligna dem. Låt oss bara pröva. Okej, då startar vi. En lösning. Då regnar jag ut vänstersida. Eller jag skriver en liten kommentar. Vi må teste om följande ting gäller. P i vårt tillfälle då. X lik X och Y lik Y. Om det är lik spörsmålstegn. P av X lik X gånger P av Y lik Y. Det är det vi må teste. Så tar vi då vänster sida. Vänster sida, det är alltså P av X lik X. Och vi kan ta bara ett exempel då. Vi kan ta för exempel x lik 1 och y lik lik 0. Vad är den värdin? Är någon som vet det? Det kan vi se på tabellen. Det var 0,1 ja. Det är 10% 0,1. Grett. Då har vi regnat ut vänster sida. Ett exempel på vänster sida. Okej? Okay. Så tar vi höger sida. En høyre side da, for å sammenligne den her, det er P av X lik 1 gange P av Y lik 2. Nei, 1 selvfølgelig. Bare en tørr klut her, så vi får slappe jernskinnet. Y lik 0. Hva er P av X lik 1? 0,5, for det regnet vi ut i sted. Det var en marginal i sannsynligheten. Hva er P av Y lik 0? 0,3, for det regnet vi ut også i en oppgave tidligere. Den har jeg hoppet over, men det regnet vi ut.
Og hva er 0,5 ganger 0,3? Det var rett, men du sa det ikke så høyt. 0,15, stemmer det? Er venstre og høyre side lik? Nei. Så det her, altså det er ikke rett å skrive det her da, men du kan skrive det her. Det her er 0,10. Og det her er 0,15. Og så er det ulik. Konklusjon. Dette betyr implikasjonsbil, konklusjon altså. Altså, jeg vil skrive heller sånn da. Venstre side er ikke lik høyre side. Hva blir konklusjonen? Ikke uavhengig. Ikke uavhengig. Det er rett. Ikke uavhengig. Og det eneste vi gjør, og så skriver vi opp nå, metode. Det er det siste vi skal skrive opp. Hva er metoden her? Hvis vi skal skrive opp en metode for oss selv, for å teste uavhengighet, hva er metoden? Det gjelder for så vidt bare her, også her i forbindelse med begivenheter. Og det gjelder i forbindelse med stokastiske variabler, fordi at vi ser at det er helt symmetrisk. Det er helt analogt. Det er nøyaktig samme business vi driver med her, når vi tester uavhengighet for stokastiske variabler. Og nøyaktig samme business vi driver med her, når vi har begivenheter. Det er helt analogt det vi gjør. Selv om det er to forskjellige objekt, dette er begivenheter som er en business, og dette er stokastiske variabler som er en annen business. Men metoden er det samme. Og hvordan vil dere formulere metoden? Teste uavhengighet, det gjør vi ved å teste om... Ja, om den generelle er lik den spesielle, det kan du si, men det gjelder jo bare for begivenheter. Så hvis vi skal formulere det litt mer generelt, slik at det gjelder for begge situasjonene, hva skal vi skrive da? Uavhengighet testes ved å regne ut og sannsynlighet, og å se om de bare er like produktet av hver enkelt. For her er det produktet av hver enkelt vi testet, og det var ikke like her dessverre. Og her ser vi også at dersom de er uavhengige, så er det bare produktet. Men generelt så er det sånn at da vi må ha betinget sannsynlighet her nå. Så, uavhengighet testes ved å sjekke om og sannsynligheten er det samme som de individuelle, om vi skal ha det litt mer generelt uttrykk da, sannsynlighetene, er det samme som produktet av de individuelle sannsynlighetene. Uavhengighet testes ved å sjekke om og sannsynlighet er det samme som produktet av de individuelle, og da har vi et litt generelt ord da, sannsynlighetene. Som produktet av individuelle sannsynligheter. Uavhengighet testes ved å sjekke om og sannsynligheten er det samme som produktet av individuelle sannsynligheter. Det gjelder for begge situasjoner, uansett om det er begivenheter vi snakker om, eller stokastiske variabler. Så bli her i neste time og hjelpe dere med øving 3 i og han Leander.